heter det? Dette er hovedgården. Det var kjempefint her. Det er jo kjempefint her. Ja, ikke sant? Mhm. Ah, hei, Blondie. Jeg er ikke Blondie. Jo, det er. Jeg sover! Ok. Hei. Jake, kom hit. Yep. På tide å vekke babyen. Vi må sikkert på do snart. Ja. Våkne opp, Crystal. Hun har tisset på seg. Å nei. Vi skal ta henne på toalettet med en gang, eller vaske henne. Sånn, jeg er tilbake med henne. Tørket hun også? Ja. Hva skal hun være? Jeg bare lurer. Det spørs hva hun har lyst til å gjøre. En gang. Hva har du lyst til å gjøre? Jeg tror hun burde sove. Ok. Upp, sorry. Nå må du ta meg til toalettet, for nå er jeg bæsja på meg. Bæsja! Jeg må holde på bæsja på meg. Jeg har gjort allerede masse. Kom her. Jeg må ikke på do.